Velkommen til verdikonkurranse. Nå skal Speiderbladet ha en verdikonkurranse hvor du kan vinne flotte premier. I KKK5-speiderne har vi fem kjerneverdier. Samfunnsengasjement, kristentro, fellesskap, personlig utvikling og friluftsliv. Her er symbolene som vi har hengt opp i et tre. Det er vårt bidrag, men du kan gjøre hva du vil med enten ett, to, tre, fire eller fem av symbolene. Lag hva du vil, sammen med hvem du vil, og send det inn til Speiderbladet, enten som et bilde eller med video. Hvis du vil vite mer om dette, så går du på kmspeider.no/verdikonkurranse. Lykke til!